Hallo igjen. Jeg skulle prøve å vise hvordan du legger inn e-postadressen din i It's Learning hvis du ikke har gjort det. Hvis du først trykker på navnet ditt og trykker på dine innstillinger, og her borte tror jeg på endre detaljer, så kan du skrive inn e-postadressen din her. Så når den e-postadressen da er lagt inn, så går det an å koble seg direkte fra It's Learning og inn i de her programmeringstingene oppe på Repelit. Du kan jo legge til flere ting her, for eksempel bildet av deg selv. Ja, ja. Det viktigste er e-postadressen. Så hvis du får registrert den, så ruller du ned på siden og trykker du lagret. Da står det innstillingen din er lagret. Og da skal det være mulig for deg, hvis du går deg inn på programmering der, skriv pro, eller nederste, så hadde jeg det her online programmering in It's Learning. Hvis du trykker på klikk her, og så klikker du etterpå der, så kan du trykke på en av de her, og da vil du automatisk bli logget inn på Repelit med ditt brukernavn som du har i It's Learning. Så hvis du vil se Repelit i fullskjerm inne i nettleseren, så trykker du bare der. Så åpnes en ny side, og da er du inne i det vanlige. Så ser du her at jeg er innlogget som Lars Tuft der oppe. Og da vil jo alt virke som om du var logget inn og hadde lagd en bruker på Repelit der. Du kan se oppgavene gjennom her. Når du trykker på dem, så kommer de opp som vanlig. Det er viktig at du får registrert denne e-postadressen, fordi de kursene jeg lager heretter, dem vil jeg helst ha sånn at dere logger inn via It's Learning. Så jeg håper du får til å gjøre det.